Hei, vet du hva jeg gleder meg til? Jeg gleder meg til Towmazing-festivalen i Stavanger 17. og 18. april. Vet du hvorfor det? Fordi det er over 90 komikere fra inn- og utland på en haug av forskjellige scener. Det er små scener, store scener, det er stand-up i heisen, det er stand-up på toalettet. Jeg skal blant annet stå på scenen, men jeg skal også stå i heisen, og jeg skal lese litt ja, erotiske noveller på forskjellige dialekter og språk. Stikkord så langt er Rega er brud, tok sex, båtmøssa og danske Mogens Latoya og hans enorme anaconda. Så blir selvfølgelig nynorske Føyelegge husmødre 2, Hvor Reidun blir milf. Så hva jeg gleder meg til som personlig, utenom å stå selv? Jo, jeg gleder meg selvfølgelig til å se Andrew O'Neill med hans History of Heavy Metal, og ikke minst Jan Tore Kristoffersen på toalettet. Det kan ikke jeg gå glipp av. Det kan ikke du heller. Towmazing-festivalen i Stavanger 17. og 18. april. Kjøp billetter nå!